Nå skal vi gjøre et eksperiment her. Jeg vil at du skal begynne, Else. Ja. Det du skal gjøre nå, at du skal gå bort til veggen, og så skal du måle to skritt bakover fra veggen. Gå inn til veggen. Ja. Så måler du to skritt bakover, inntil føttene inntil hverandre. En. To. Ok, og så tar du stolen og setter den foran deg inntil veggen, ikke bytte plass. Og så lener du deg inntil veggen, sånn at hodet er inntil veggen, sånn, ja. Så skal du prøve å løfte stolen opp. Og reise opp. Ja, fint. Atle? En liten applaus for dere. Ja, det synes jeg du skal ha. Atle? Så veldig imponerende ut. Jeg vil at du skal gjøre akkurat det samme. Okay. Ikke gjør det noe sakte til meg. To skritt ut. Og sett hvordan det foregår. Stolen inntil. Og så hodet inntil veggen. Og så skal du løfte opp stolen. Vær så god. Først stolen og så... Hele deg, bare opp, sånn som helst gjorde, vet du, sånn du husker det. Denne veggen, denne veggen må skjerpe seg, for den må noen holde. Jeg holder. Å, ja. Hold mer, hold alt du har. Kan jeg begynne nå? Nå kan du begynne å reise deg opp. Jeg har begynt. Du klarer ikke! Nei! Går det ikke? Nei, jeg må ta fart. Sitte fast. Nei, men ikke så lenge jeg har. Jeg skal først løfte stolen, og så ta... Ja, eller gjør. Hvilken rekkefølge vil du, Atle? Altså, dette kan jo ikke stemme. Men du klarte det jo. Nå skal jeg altså stå sånn og løfte... Hold veggen da! Ja. Nei, men du holder jo ikke veggen! Ja. Sett han er kjempesint! Sett foten inn til veggen. Ja. Sånn, det gikk jo bra det da. Ok. Dere må prøve igjen. Du kler veldig dårlig å ikke få til ting, Atle. Takk. Men jeg vant på en måte, da. Ja, det er en måte gøyere når ikke du får til ting. Og koselig når Atle får til ting. Jeg tar det som en seier. Jeg klarte å løfte stol og hodet samtidig. Ja. Men hvorfor klarte ikke du det? Ja, hva er grunnen til det? Det er spørsmålet. Jeg har en følelse av at dere bytta stol. Nei. Så jeg fikk en sånn jævlig tung stol som, ja, men så ikke tung ut. Det ene var veldig lik, men den var laget av bly. Eller noe, det er mitt beste forslag. Jeg tror det er fordi Atle som mann har mer muskelmasse enn Else som kvinne. Og så vet du, enhver kraft utløser en like stor motkraft. Så når Atle bruker mer kraft, så holder stolen mer igjen. Og da er det umulig for han å rikke stolen. Mens Elses liksom minimale kraft, den merket ikke stolen. Så da kunne hun lure den opp. Du må ikke misbruke Newtons lov på den måten, Egil. Altså, det er mye sånn spekulasjoner på nettet om dette her. Det er mange som, på nettet så står det ofte at det handler om at menn har lengre overkropp og mer muskelmasse. Derfor så får de høyere tyngdepunkt. De fleste tyngdepunkt ligger ved navlen omtrent. Men tanken er at menns tyngdepunkt er litt høyere, for de har mer muskler. Og damenes tyngdepunkt er litt lavere. Og det gjør at når mennene lener seg fram, så kommer tyngdepunktet foran bena. Og det er akkurat derfor jeg, for eksempel, ikke trener noe særlig i det hele tatt. I fare for å ikke kunne løfte et stol og drite meg ut på TV, sånn som Atle gjorde i sted. Men det er nemlig ikke det som er riktig forklaring, skjønner du. Menn har lengre føtter. Det er helt riktig. Det er fordi menn har lengre føtter og kommer lengre bortenfor. Bra, Egil. Det er det, sånn.